Hei alle sammen, og velkommen tilbake til en ny episode av Formueforum. I dag kommer den fjerde og siste offentlige presentasjonen av konsernet. Nå har vi kommet inn i siste fase før vi lanserer, og av den årsak så flytter vi videre utvikling, videre kommunikasjon internt inn på Formueforum. Men dette her er da den siste. Vi har kommet ganske så langt. Nå er den overordnede slagplanen klar. Vi har vært i veldig mange møter. Vi har identifisert støttespillere. Og ja, som sagt, nå er slagplanen klar. Så det jeg tenkte å egentlig bare gjøre er å vise dere en veldig kjapp presentasjon av hva, eller hvor vi står hen nå, og litt sånn utfordringer hva vi fortsatt må løse, for vi er ikke i mål, men vi har kommet et ganske så godt stykke på vei. Ok, så uten noe flere forsinkelser, så switcher jeg over til skjermen min her. Skal vi se hvis jeg går dit, og så trykker jeg på den, og så trykker jeg på den, så ser dere forhåpentligvis det jeg ser. Her har vi nå fått på plass vår selskapsstruktur. Her kan dere se investorene komme inn i Investoralliansen Holding AS. Dette er et selskap som nå er etablert. Det er i prosessen av å skifte navn, eller det vil si dette er et datterselskap jeg har etablert med et annet navn som er nå i prosessen av å skifte. Men det finnes, og det er der vi kommer til å putte investorene inn nå i løpet av nærliggende fremtid. Per i dag så er det 127 investorer som har meldt seg på, og vi har plass til 149, inkludert meg. Så det er da 148, så vi har ikke mange plasser igjen. Dere som har skrevet dere på denne lista, dere som har gjort det internt inne på Formueforum, dere vil bli kontaktet, og dere som ønsker å være med, nå skal dere vite at det er ikke mange plasser igjen. Fordi det ikke er mange plasser igjen, så kommer vi nå til å endre innskuddskravet til 100 000 kroner for å være med. Dere andre som har skrevet dere på lista før det, dere forholder dere til den informasjonen dere har fått tidligere. Men som sagt, vi er nå snart i mål med oppstart. Per i dag så har vi rundt 7 millioner som er uoffisielt registrert. Og en gjennomsnittlig innskuddssum på noe i nærheten av 60 000 kroner per pers. Noen kommer med mer, noen kommer med litt mindre. Fremtidige investorer, dere kommer nå til å komme inn med 100 000 da, for å få plass. Og skulle vi mot formodning få flere registrerte enn 149, så vil det bli dannet en venteliste. Den formelle kontrakten for å melde seg på er nå på kladdestadiet. Den vil bli ferdigstilt i løpet av ganske kort tid, og vi forventer at den blir sendt ut til investorene som har meldt seg på allerede i løpet av mars. Og så er det forventet at kapitalen skal skytes inn antageligvis i april-mai. Så da er vi er veldig nærme oppstart. Men ja, som sagt, vi har funnet nesten alle investorene. Og nå har vi laget den overordnede slagplanen, så nå skal jeg vise dere litt hvordan dette her henger ihop. Vi setter investorene inn i et holdingselskap først, for da gjør det enklere å administrere fremtidig eventuell exit eller salg eller oppstart av nye prosjekter. Så dette er et nødvendig ledd for å få til det. Investoralliansen kommer da til å være den operative delen av konsernet vårt. Og investorene må jo danne et styre som skal håndtere all drift. Jeg kommer til å starte som styreleder i oppstartsfasen, og så skal investorene da stemme på hvordan vi skal strukturere dette her fremover. Jeg kommer også til å produsere en aksjonæravtale og vedtektsliste og sånt nå, men dette her skal utbedres når generalforsamlingen blir satt. Dette her kommer til å være et aksjeselskap, som dere kan se her og her, så det kommer til å operere under helt normale lover og regler, slik det er i Norge. Som dere kan se, så har vi 5 zoner under Investoralliansen AS, og her har vi da disse hovedkategoriene som vi kommer til å drive med, men de kommer til å flettes inn i hverandre på forskjellige måter.
Og for å gjøre det litt enklere, så har jeg prøvd å lage et kart som forklarer dette her litt mer. Skal vi se om jeg kan få gjort det litt større, forhåpentligvis så ser dere det jeg ser. Kort forklart, her har vi investorene. De kommer inn I Investoralliansen Holding, som igjen går inn I Investoralliansen AS. Her kan dere se vi har forskjellige farver, forhåpentligvis. Og her kommer vi til å starte med litt forskjellige ting. Og når vi starter med de forskjellige zonene, det kommer an på når det strategisk riktig, når vi har kapital og når vi har de riktige ressursmenneskene til å starte opp. Til å begynne med, så har vi hatt mye fokus på tech-selskapet. Der strategien klar. Og vi så å si good to go, og nå skal jeg forklare dere litt sånn kort hva det Tech-selskapet skal fungere, altså tech-selskapet skal utvikle det vi kaller for en community manager. Dere som allerede medlemmer av Formueforum, dere skjønner jo hvordan dette her fungerer, men hvis vi bruker Formueforum som et eksempel, det min webside som orientert rundt et nettverk av investorer som ønsker å prate om det samme tema. Dette selskapet her som skal kunne utvikle nye lignende websider på vegne av andre og fungere som en leverandør av den type plattform. Så hvis du for eksempel har lyst til å lage en webside om droner eller om fotballlaget ditt eller om ditt politiske parti eller bedriften din trenger en kommunikasjonsplattform. Kanskje du allerede har en Facebook-gruppe som av interesse for noen, eller kanskje du en influencer allerede. Her med vårt system så skal du kunne lage en webside som kan kontrollere medlemskapsprofiler, tilgang fra andre eksterne aktører, for eksempel hvis du ønsker promotering på websiden din. Det skal være anledning for å kunne drive nettbutikk, Og kommunikasjon, lage eventer og alt annet som nyttig for et community. Så dette selskapet her sånn kommer til å levere den type tjeneste til forskjellige nettverk, som betyr at vi kommer til å prøve å levere systemer til alle YouTubere, alle Facebook-grupper, alle bedrifter, alle politiske organisasjoner, alle plasser hvor du samler mange mennesker på en plass. Og dette tech-selskapet kommer til å tjene sine penger ved å ta 10% av inntektene til disse selskapene, eller til disse communityene. Jeg forventer at dette selskapet her kommer til å trenge noe I nærheten av 5 millioner kroner til oppstart, og dette har vært vårt hovedfokus til å begynne med. Dette selskapet kommer også til å kunne produsere veldig mye cash, veldig fort, hvis vi lykkes. Og nå har vi fått på plass administrasjonen til selskapet. Vi har den overordnet slagplan. Nå må vi få på plass detaljene. Men vi veldig godt på vei. Dette det første selskapet som vi starter med, og det vi allerede har lagt inn mest arbeid. Når dette selskapet her operativt, så kommer vi til å kunne gå inn I en ny fase, og det at vi kan lage våre egne communities, pluss at vi server andres. De egne communityene vi starter kommer til å være ekstra lukrative, fordi der har vi jo et apparat rundt det allerede. Og medlemmer av Formueforum allerede, det jo mange der, der det vel rundt 8, tror jeg. 8 forskjellige communities som I prosessen av å starte opp nå, og de alle innforstått med at tech-selskapet kommer, og at de kommer til å benytte seg av de tjenestene som tech-selskapet skal levere litt senere. Det kommer også en app som kommer til å snakke med disse websidene som blir etablert, slik at man kan få bruke en app på telefonen I stedet for å måtte bruke datamaskinen eller noe sånt for å gå inn. Så dere som kjent med Formueforum I dag, det jo en webside som jeg har brukt nå I nærheten av en halv million kroner på allerede. Hovedsakelig back-end-biten, altså den administrative delen av det, men også front-end selvfølgelig. Nå kommer vi til å utvikle den med veldig mye mer ressurser, slik at det blir en mye bedre plattform på alle fronter. Så det tech-selskapet. Jeg går videre nå til mediehuset. Her har vi også identifisert en nøkkelspiller som vi skal introdusere nå I nærliggende fremtid. Her har vi en foreløpig plan. Her ligger vi litt kortere I løypa, men dette blir fase 2, som vi kommer til å starte lenge før fase 1 ferdig. Men her vi også I gang.
Dette mediehuset skal drive med flere forskjellige ting. Nummer en, vi skal bygge vår egen influencerstall, og da tenker jeg at vi kommer til å ha en eller annen plass mellom 10 og 30 influensere som vi kommer til å bygge opp selv, som kanskje allerede har startet, men vi kommer til å bygge dem større og større. Og planen med dette her at disse skal kunne brukes til veldig mange forskjellige typer oppdrag. De skal blant annet drive med markedsføring på vegne av bedrifter. De skal kunne drive med markedsføring av våre selskaper, som jeg kommer tilbake til litt senere, men også kunne gå eksternt og levere tjenester for andre. Vår jobb å bygge disse menneskene opp, gi dem tilgang på alle ressursene, komme med alt som av videoutstyr, videoredigering og så videre. Det kommer jeg til her nede. Men i hvert fall, disse menneskene kommer til å være ressurspersoner som skal kunne hjelpe bedrifter lykkes. Og fungere som, kall det reklameskilt da. Litt sånn som jeg allerede gjør for Formueforum og for andre type digitale tjenester. Så har vi dette markedsføringsapparatet som både skal kunne levere våre egne oppdrag, men også være aktivt ute og lete etter oppdrag til influenserne. Så dette markedsføringsapparatet kommer til å ha en ganske stor rolle. Og vi kommer til å ha våre egne eventer. Vårt eget eventselskap, og der kommer vi til å ha både digitale eventer og live-eventer. Hva disse vil innebære vil jeg komme tilbake til litt grann senere, men her det jo både snakk om underholdning og undervisning, en kombinasjon. Så har vi jo da en content-produksjon-avdeling, og den tror jeg kommer til å bli spesielt sentral i veien fremover, fordi etter hvert som vi får flere og flere som kommer til å bygge communities, så vil det være mange av de som kommer til å trenge innholdsproduksjon. Et community lever eller dør på mengde av innhold. Og denne produksjonen vil jo inkludere blant annet skriving av tekster, redigering av bilder, live-samtaler, videoredigering av influencer-videoer, og kanskje også eksterne personers videoredigering. Så her vil vi måtte opprette både en norsk arm og en engelsk arm som kan levere disse tjenestene til våre communities, og også andre som ønsker å få dette her levert av oss. Så i dette mediehuset her så vil det rett og slett bli produsert en vanvittig mengde med innhold som skal plasseres rundt omkring på våre plasser. Så hopper jeg over prosjekter, og så går jeg rett på den turkise farven her. Her går vi til eiendomssegmentet, og her det foreløpig delt inn i to, men dette her kommer til å spaltes inn i flere ting senere. En av de tingene som vi kan gjøre, som vi har ressurser på allerede, det Airbnb. Og da trenger vi naturligvis boliger, og tanken da at da skal vi kjøpe våre egne boliger, renovere de. Kanskje vi har en influencer som driver med renovasjon. Kanskje vi har flere enn en. Og så gjør vi dette her til en av våre boliger som vi planlegger å leie ut på Airbnb. Vi kommer også til å drive med utleie av boliger på vegne, eller for andre. Altså dette blir da et Airbnb-management-selskap. Hvor andre som eier eiendom allerede kan levere nøklene til oss og bruke våre systemer. Så da kommer vi til å ha en rekke av egne boliger, pluss en del av Airbnb-managementet. Og det fine med denne boligstrategien jo det at da har vi også lokaler som vi for eksempel kan filme i med influencerstalen vår, eller vi kan holde eventer, som igjen kan brukes for å lage contentproduksjon eller markedsføring. Så det sånn dette her henger ihop. Vi trenger lokasjoner til å operere i, og det her vil jo være en av de som både kan bidra til det ene og det andre. Og jeg anser jo dette her som et prosjekt, fordi hvis vi velger å investere i eiendom, så kan vi jo gjøre det via vårt investorselskap her sånn, hvor vi da ansetter influensere til å håndtere denne renovasjonen da. Og contentproduksjonen gjør jo at vi filmer dette her underveis, og så kanskje vi lager et større prosjekt av det senere. Vi har jo snakket noe om å lage en dokumentarserie om
hele konseptet her. Vi har vel gjort det på et tidligere stadie. Jeg husker ikke om det på film eller ikke, men det har I hvert fall vært en intern dialog inne på Formeforum ganske lenge. Det at vi ønsker å lage en dokumentarserie som viser hvordan vi bygger alt sammen. For det jo et ganske unikt og stort prosjekt etter det her. At vi har en produksjon rundt det. For det jo mange ledd og mange mennesker som kommer til å være involvert I denne prosessen her. Og hva vi gjør må jo dokumenteres naturligvis, for det jo dritkult. Og en av de tingene vi kan gjøre for eksempel å kjøpe boliger som vi leier ut på Airbnb. Jeg personlig har jo drevet et Airbnb-eiendomsfond og kjenner bransjen ganske godt. Og jeg vet at Airbnb-bransjen lever eller dør på vaktmestertjenester og vaskehjelp. Boligene må ivaretas hele tiden og vaskes veldig, veldig godt. Derfor lager vi et multiservice-selskap der vi kommer til å ha vaktmestertjenester, hageservice og vask. For øvrig så kan jeg bare notere det at, eller nevne det at alle disse selskapene kommer til å operere som om de individuelle selskaper, men de kommer til å ha veldig mye synergier med hverandre. Så når vi har våre egne boliger, så det våre egne mennesker som hjelper til med det, men vi kommer også til å gå i andre retninger da. Og hvordan vi markedsfører disse selskapene her jo naturligvis med våre egne markedsføringsselskaper og influensere. Så når dette her blir aktuelt, det får vi jo se på. Jeg tenker jo at eiendomsmarkedet har utfordringer om dagen, og dette her vil jo være ganske kapitalintensivt. Men når vi begynner å tjene gode penger med dette tech-selskapet, så må vi ha en plass å putte disse pengene, og da jo boliger en av de plassene hvor vi kan putte ganske mye kapital. Hvis dere litt på her, så ser dere jo at det ikke noen næringseiendom her enda, men jeg tenker at det vil være også veldig naturlig å inkludere på et litt senere tidspunkt. Men igjen, vi må se hva som skjer med verden først, det ikke noe øvre pri. Det kommer når det kommer, og det vil jo være kapitalintensivt, og vi får se hvor bra det kommer til å gå med dette tech-selskapet da. Får vi en flying start med dette selskapet her sånn, så kan det være veldig aktuelt å komme I gang med dette her veldig fort. Men den tid. Og så går vi inn I denne rosa kategorien her, og her har jeg valgt å kalle det for servicebransjen og rådgivning og sånt nå. Vi kommer til å ha vårt eget regnskapsselskap etter hvert, som skal kunne serve alle disse selskapene her med regnskap, men også alle eierne av Formueforum naturligvis, ikke Formeforum, det mente jeg ikke å si. Jeg mente av Investoralliansen. Alle investorene som kommer inn her vil jo kunne benytte seg av disse tjenestene. Vi kommer også til å ha vår egen konsulentportal, og det også en ganske kul webside. Noen av dere allerede kjent med, med denne websiden som heter Fiverr, eller Upwork, eller Elance, var det noe som heter I gamle dager. Altså, hvem som helst kan registrere seg på denne siden her og reklamere for sine tjenester. Og fordi de bruker vår portal hvor folk kan finne dem, så tar vi en fee. Og så dette her blir jo da en markedsplass hvor folk kan tilby sine tjenester. Og dette her vil jo da naturligvis være veldig aktuelt for veldig mange av våre egne eiere, medlemmer av Formueforum, men også eksternt. Så, og disse selskapene her vil også dra god nytte av det at vi har jo vår influencerstall og markedsføring som gjør at vi kommer til å pushe disse her ganske bra. Så til slutt så det da disse prosjektene, og der må vi bare ta det litt sånn etter hvert og se hva som kommer. Dette her vil jo bli en sånn spesialkategori som vil innebære veldig mange forskjellige ting, og av den grunn så velger jeg å ikke være så veldig på denne kategorien nå. Men som dere kan se, så det mange forskjellige ledd her, og det mye som skal på plass fortsatt. Den grønne delen der har vi kontroll. Der har vi de rette menneskene. Vi har allerede skisset ut grovplanen. Men vi har også en del ting som må ordnes der. Mediahuset, her har vi fortsatt masse jobb foran oss, men jeg jobber iherdig med å få det på plass nå I disse dager med denne nøkkelspilleren som jeg nå I kommunikasjon med. Eiendomsbiten, den har vi ikke valgt å touche enda, nettopp fordi jeg forventer at eiendomsmarkedet kommer til å korrigere seg om ikke så veldig lenge. Disse rentene som vi har sett øke, de vil jo bite etter hvert. Og de rosa seksjonene, det blir også en, kall det en lav prioritet.
inte vidare. Kan ändå vi starta konsulentportalen lite tidigare för den tror jag inte vi kostar så väldigt mycket att få satt upp plus att planen är att vi ska hämta eller att det ska vara externa konsulenter så vi får se hur raskt vi kan komma igång med den men regnskapskontoret det vill ju kräva en god del kapital för att få starta det och det är inte någon prioritet sånt som det står till nu. Men vi är igång, vi är väldigt gott igång faktiskt och jag kan ju visa er lite grann mer vad jag håller på med I disse dagar. Jag håller på att bygga disse systemen då som må ordnas. Vi må ju bland annat ha god kommunikation med alla investorerna eller alla ägarna av detta här. Alla må förstå hur detta här blir satt upp, varför vi gör ting, hur vi tar beslutningar, hur vi ska komma med idéer och dröfta caser och sånt något. Det kommunikationsapparatet där må vi etablera. Jag har en grov skisse på hur vi gör det och jag är I samtaler med Adrian som kommer in och ska ta föringen på techsällskapet. Han är i full process med mig på det. Det vi kommer att bruka mars månad till att sätta upp arkitekturen till det. Den digitala kontorbiten är vi också I processen av att sätta upp. Den är vi nästan färdig med. Så Adrian och jag vi har allerede hållit på med det nu I ett par uker och satt upp det. I stor grad, sånn at når vi implementerer nye mennesker og nye selskaper, så vil det bare bli lagt inn I systemet vårt. Det kommer jeg ikke til å dekke denne videoen her. Hvordan vi gjør det fremover kommer til å bli dekt internt. Vi må jo ha et system for hvordan vi skal rapportere, hvordan alle selskapene skal rapportere, hvordan vi skal kommunisere rundt problemer som oppstår, suksesser og behov. Hvor ofte skal vi gjøre det? Hvordan skal vi gjøre det? Her må vi lage gode systemer på det. Den har jeg ikke begynt på ordentlig enda. Og så må vi bli enige da, om hvordan styret skal håndtere ting, og hvordan lederne skal, hva skal de kunne håndtere? Hva det, hvor det mandatene starter og slutter? Altså lederne for de individuelle datterselskapene, mens styret skal jo representere hele organisasjonen. Og så har vi jo da blant annet for eksempel til tech-selskapet, der kan vi risikere å få veldig mange community-ledere, hvordan vi skal kommunisere med de, dersom de har behov, eller vi kommer med oppdateringer, hvordan vi skal gjøre det, det må vi også løse. Der har jeg noen ideer, men ikke ferdig enda. Så har vi jo de juridiske tingene da, som vi I prosessen av å få på plass nå. Jeg holder på med disse kontraktene som skal gå mellom Formeforum og disse forumene, disse communityene som starter tidligere. Som jeg nevnte, så jo det 8 stykker som sannsynligvis vi starte før vi klare til start her. Så den kontrakten jeg så å si ferdig med. Jeg blir ferdig med den I dag. Og så må vi ha denne avtalen da, som sier at, eller som forklarer hvor, liksom bekrefter hvor mye folk har tenkt å skyte inn, de som ønsker å være investorer. Vi har jo en uformell spørreundersøkelse nå, men det vil komme en formell avtale rundt denne rette emisjonen som vi kommer med etter hvert. Ansettelseskontrakter mellom de ansatte I konsernstrukturen og konsernet må på plass. Der har jeg grovskissa en del ting, men den ikke ferdig enda, men si 85-90% ferdig. Vedtektene og aksjonæravtalene de må jo også på plass, men jeg kommer til å lage et utgangspunkt, og så må vi bli enige om hvordan de skal se ut etter at investorene har kommet inn. Da. Så der jeg også nesten I mål, 80% ferdig kanskje. Tech-selskapet må jo ha terms of agreement for de som kommer inn og bruker communityen. Så den må på plass. Det vil jo være en ganske omfattende jobb, og jeg antar at vi ikke klarer å bli ferdig med den før tech-selskapet begynner å utvikle seg, men vi må begynne å tenke på dette her nå. Og så har vi jo da dette affiliate-programmet. Det en del av markedsføringsstrategien til tech-selskapet. Det vil også bli lansert internt. Her har vi utviklet en ganske så sofistikert markedsføringsplan som vi kommer til å implementere, men den krever en del hva heter det da, finesse for å få den på plass. Men når den kommer på plass, så vil det være et ja, vårt aller største og kraftigste verktøy for å få penger inn, og for å få budskapet vårt ut. Og så må vi ha terms of membership da, for de individuelle
for de individuelle medlemmene som melder seg inn på de forskjellige communityene. Så det ganske mange ting som må ordnes. Nå holder jeg også på å jobbe med budsjetter for de forskjellige seksjonene. Hvordan vi skal håndtere disse startupene. Alle disse selskapene her jo kategori startup, og de vil trenge forskjellige ting. En del ressurser har vi jo in-house allerede, men vi har en del ting som må på plass da. Så jeg prøver nå å liksom kartlegge hva det alle ledd trenger av ressurser, hva har vi allerede, hva kan vi bootstrappe, hvor billig kan vi få startet dette her, da, så ikke vi surrer bort noen penger unødvendig. Og det fine med dette her at vi får jo inn veldig mange dyktige mennesker fra start, og heldigvis blant de 127 investorene som har meldt seg på, så det veldig mange sterke og ressurssterke og smarte mennesker som har kastet seg på allerede. Jeg kommer ikke til å nevne hvem disse menneskene før vi starter opp, og det vil bli håndtert internt da. Og hvordan vi løser dette her til slutt, det får vi se på. Men vi har både kapitalsterke mennesker og utrolig skarpe mennesker med oss på laget. Så jeg gleder meg til å fortelle mer. Ok, så der har dere da den overordnede planen. Hva vi tenker kommer til å skje. Dette her kommer til å bli dødsgøy. Det fortsatt mange prosesser som skal landes, som dere kan se. Men vi good to go. Nå har vi kartlagt mange av støttespillerne. Vi kommer til å ta kontakt med enda flere. Og ja, nå det egentlig bare å få på plass strukturen, få inn kapitalen og gi gass. Alright. Håper dere synes dette her var gøy. Som sagt, hvis dere har lyst til å være med, så det fortsatt noen plasser igjen. Da må dere passe på at dere melder dere inn i Formueforum, og så går dere til den seksjonen inne på Formueforum som omhandler dette temaet her sånn, og så svarer dere på denne spørreundersøkelsen da. Som sagt så vi 127 påmeldt nå, og det maks plass til 149. Så der det førstemann til mølla. Ok? Det kan hende at det noen av de som allerede har skrevet seg på som ikke kommer til å bli med, så det mulig å sette seg på en venteliste også, men jeg ville ikke vente en uke med å melde deg på, for å si det sånn da. Ok, så gå til formueforum.no og meld dere på, og dere som har lyst til å være med. Som sagt, dere som ikke har meldt dere på enda, der vil minstekapitalinnskuddet nå være 100 000 kroner minimum. Man kan komme inn med mer, men det da minimum. Ok, og med det så sier jeg takk for meg og at dere hørte på. Dette her blir et dødskult og spennende prosjekt. Kommer til å bli kjempelærerikt. Jeg gleder meg veldig til å få dratt i gang alle disse leddene her sånn, og tenk så mye gøy vi kommer til å ha. Og så profitabelt det kan være. Altså, jeg nevnte ikke det i denne videoen her foreløpig, eller frem til nå egentlig, men dette tech-selskapet, det det selskapet i denne paraplyen her som jeg har absolutt mest troen på. Hvis vi lykkes med vår markedsføringsplan, og vi begynner å tjene 10% av alle de communityene vi kan starte, og det ikke noen begrensning på hvor mange sånne communities vi kan starte i utgangspunktet, så da kan vi jo da kan vi dra inn helt vanvittig med penger. Og det potensielt kan bli et milliardselskap, så da får vi se hvor langt vi klarer å komme. Og alle disse ressursene må jo puttes inn i ting, og da har vi jo eiendom blant annet som vi kan dytte det inn i. Så vi har jo da cashproduksjonen i tech-selskapet, og så har vi makt- og markedsføringsposisjonen i medieselskapet, og så har vi jo prosjektavdelingen for innholdsproduksjon og kreativ finansiering og alt det andre gøyale vi skal gjøre. Og så har vi servicedelen som kommer til å serve både våre eiere, men også eksternt utover. Og så har vi da eiendomssegmentet som da plassen hvor vi kan putte alle ressursene våre og bygge og skape verdi, men ikke minst bevare verdi. Så dette her et kjempeprosjekt. Det mange, mange ledd. Det det mest komplekse som jeg har bygd noen gang.
men jeg føler at jeg har en forholdsvis god kontroll på hvordan vi skal løse disse tingene her og implementere det underveis. Håper dere gira. Det i hvert fall jeg. Og med det så sier jeg takk for meg, og så håper jeg dere følger med i neste episode. Og ikke glem, subscribe her på kanalen, og så meld dere inn i form og form.